Takk for fin sang igjen. Takk for vitnesbyrdet, Arnt. At du tek laus, du. At du ikke lar noe hindre deg i å avlegge et vitnesbyrd om Jesus. Og denne staven. Moses hadde stav. Det er godt å ha noe å støtte seg til. Og det er mange løfter i Bibelen vi får lov til å støtte oss på. Og David, han sier jo da sånn at din kjepp og din stav, de trøster meg. Så dette der er en sanning, dette der. Fin sånn. Det står jo i Bibelen at det er dette der bibelverset fra Jobbs bok, kapittel 12, og så vers 7 der. Det står så mye, men det står «Bare spør dyra, de skal lære deg. Spør fuglene under himlen, de skal sige deg det.» Og så står det liksom på den måten at bare spør, sant? Bare dette ordet der, sånn da. Er det så enkelt, liksom? Bare spør. Så har du vært litt sånn forbauset over at ordet sier det på en sånn måte da. Men Gud har lagt vitnesbyrdet sitt ned i alt det han har skapt og gjort. Ordninger og hele Israels historie. Så har vi gjerne prøvd litt, og så spør jeg noen dyr. Og det er jo ikke alt en kan rekke på sånn da. Og i Bibelen vår er det et oppslagsverk av ulike dyr og skildringer der disse tingene har vært omtalt til ettertanke. Og når vi nevnte esle, hvor sterkt og tydelig et sånt dyr bærer Jesus fram, eller løfter da, og alle de ting som da måtte stå om da, også stedfortrederen og så videre, sånn da. Hva gjør du på esel? Jeg bærer. Det var min livsoppgave, og da står jeg. Og sånn er det egentlig også med frelsesanningene også. Frelst de er for å tjene. Vi spurte dragen i går. Ja, det var et vanskelig sånn intervjuobjekt. En drage. Det er ikke så lett å spørre en taper som Satan og djevelen er. Men det er jo litt artig å være og pirke bort igjen litt grann da. Om Jesus. Om Israel. Alt så den har hele tiden har prøvd å gjøre noe med, men ikke lukkast. Da synes jeg at det er litt sånn artig å gjøre det sånn da. Jeg synes det er veldig viktig å vite hvem som har kontrollen. Har seg gjerne. Og Gud han har gitt oss boken nettopp for å lese og grunner på det. Og Herren sier jo også disse tingene her at spør meg om det som kommer. Så jeg tror at han vil at vi skal være opp til ikke med det. Og jeg har lyst til å lese også ifra Johannes åpenbaring. Og kanskje bildet der på veggen kan illustrere litt til de tingene der vi møter sånn da, og som egentlig er sentralt. Ikke bare i den boken sånn sett da, men det er ingen annen bok i Bibelen der lamme står så mye omtalt som i Johannes åpenbaring. Vi møter også løver, men lamme er det som er mest omtalt. Kanskje da streker under hvor viktig forsoninga er.
midt i endetidsbegivenheterne og hva den måtte være sånn da. At det er også noe som står sentralt og en sånn søndag. Det er lammet. Korset står der som et seierstegn gjennom hele slektet. Skal vi lese? Jeg leser et vers fra Åpenbaringen 17, og så står det der i vers 14. Dette der er jo, jeg skal ikke skildre noe til det som sammenhengen der står i, men jeg har bare lyst til å lese dette seiersordet. Og da står det på denne måten her da, Åpenbaringen 17, også vers 14. Men lammet skal sigre over deg, fordi han er herre over herrene og konge over kongene. Sigre sammen med deg som er med lammet, de som er kallet og utvalgte og trufaste. Det står også her i Åpenbaringen, det er kapittel 5 da, og så står det der i vers 7, blant annet, 5 av vers 7. Lammet kom bort til han som satt på truna og tok boke ord høyre handa hans. Nå kunne vi lese mange vers, men bare dette der da. Lammet skal sigre over deg. Og da fyller jeg meg med takknemlighet, over begeistring. Jeg har lyst til å applaudere. Jeg synes at den sanningen der er veldig vesentlig og viktig for min del. Hvem er det som har kontrollen? Så det er fint å kunne si da, det er han som tok boken. Det er lammet. Vi ser verdenshistorien på ulike forskjellige måter, og det er mange ting som rører seg. Og jeg synes det er veldig greit å vite. Hvem er det som sitter på truna? Sitter med en bok som jeg leste her. Og da er ikke noe sånn lovbok, men en framtidsbok. Og det var et voldsomt oppmerksomhet der i Åpenbaringen kapittel 5 da. Lammet kom bort til han som satt på truna. Og når lammet da tok boken, så står det at da faller fire livsvesener og de 24 eldste ned framfor lammet. Hver av de hadde harpe og gullskåle full av røykelse, det er bønne åt de heilage. Og de synger en ny sång og sier, verdig er du til å ta imot boken og åpne segler på henne, fordi du ble slaktet og kjøpt oss til Gud med ditt blod. For hver stamme og tunge og folk og ett. Og gjorde det til et kongerike, til prester for vår Gud. De skal herske som konger på jorda. Så ble det i fortsettelsen her om hver skapning som er i himmelen og på jorda, under jorda og på havet, og alt som er i deg, hørte jeg sier, han som sitter på truna og lammet, høyre velsigninger og prisen og styrken til i all evig. Det var en voldsom sånn oppstandelse på en måte. Hele kosmos er med i takknemlighet og begeistring over bare den begivenheten der at lammet tok boken. En framtidsbok, for det var så viktig nærsagt å vite akkurat de tingene der. Hvem som har kontrollen og oversikten. Og les meg litt i forkant av de tingene der, så vil vi se da at han har Johannes, han var noe fortvilet over denne bokrullen. Den var viktig, den. Den var skrevet både på framsiden og inni den, og da streker egentlig viktigheten med den boken der da.
hvor glad han var når boket ble tatt, og seglene brøt. Ja, alle vi òg som var med i den der, jeg syns dette der egentlig er veldig spesielt. Hva er dette der for noe? Hvorfor er det så viktig? Har du sett nyhetene i dag? Ja, vi følger med det på forskjellige måter, sant? Noen de sitter med dette nettbrettet, eller telefon, eller PC-en, eller fjernsynet, sant? Vi har vært på en måte, infoen er veldig enorm på forskjellige bauer kanter. Vi har tilgang til det, og det er nyheter fra hele verden. Det er mye dårlige nyheter. Av og til så når en viss metningspunkt, at der klarer jeg ikke mer. Det er jo bare dårlige nyheter. Og så er det konflikter, spenninger, terror, krig, sult, hunger, ødeleggelse. Og da kan du lure av og til litt, hvordan skal dette her gå? Ja, så tenker du gjerne ikke bare på deg selv, men kanskje de som kommer etter deg, og de som er tettest på deg, bodden eller boddene. Ja, hvordan skal nå dette her gå? En har, tror jeg, mange ganger tenkt slik da. Og da er det egentlig veldig greit å finne fram boket. Gjør oss litt, ja, hvem er det som sitter der med kontrollen? Og så synes det er veldig løy at vi lever jo i en tid der vi er veldig opplyste da. Vi er evnerike, og vi har teknologi, og vi har kommunikasjon, og sånt. Vi er jo opplyst på så veldig måter. Men allikevel så er det så mye vondskap. Skulle ikke vi mennesker tatt vet og forstand nå etter så lang tid, at på en måte har lagt vekk alt dette der, så er det allikevel noen som bruker de tingene der til vondskap. En planlegg. Nød og død og hunger. Kan du forstå noe sånt? De som hungrer, ja, så det er jo ikke så lange stunder å reise der til med mat. Kommunikasjon er jo sånn. Men mye av disse tingene her er styrt. Vi ser flyktninger. Vi ser den enkelte familie. Men mye av dette her er styrt. Det er planlagt. Jeg er sikker på at Johannes, han tenkte på akkurat samme måte. Hvordan skal dette gå? Han sitter på en øy. Jeg vet ikke om dette her er sånn året 70 eller 80 etter Kristus, der denne Johannes han sitter i fangenskap på øy. Og dette her med jødene da er jo, ja, romerne prøvde å kneble dem. De lukkes ikke, og det er jo typisk dragen da. Så prøvde de romerne å ta de kristne. Og Johannes han kom i fangenskap på denne øyet her da. Liksom sett vekk, sa han da. Han er Domitian, disse romerne som styrte og grislet på der og greier, sant? De gikk ikke da heller. Og senere så var det slik at en gjorde på en måte mye til kristendommen til noe statlig. En spilte på lag med det. Jeg vet ikke hva som var best slik da. Men Johannes tenkte helt sikkert, hvordan skal dette her gå? Og da ser han disse tingene her, og derfor er han på en måte også oppløst i tåret. For det var store spørsmål, hvem er det som kan ta denne boken der? Og så var det usikkerhet omkring det. Men så er det på en måte det forløsende, når lammet blir skildret. Og det er lammet som er omtalt. Forsoninger. Det er noe som er gjort komplett, helhetlig. Frelse og berging, han er verdig, han er mektig. Ingen er som Jesus.
Og her i Johannes oppenbaring så er denne her, altså lammet, jeg tror det er 27 ganger det er omtalt akkurat sånn da. Og da streker egentlig under, synes jeg, den viktigheten der da. Det er mange ting med endetiden. Vi må aldri komme der hen at Jesus forsvinner i endetidsdramatikken. Det er Jesus som har gjort alt, opprettholder alt. Og vi har boka, vi har tilgangen. Vi kan lese denne boka da, som var et brøte det ene seglet etter det andre der da. Og gjøre oss kjent med disse tingene her. Vel. Vi leser også om en annen bok i Bibelen vår, som også ble på en måte litt sånn overraskende. Og det er profeten Daniels bok. Der er på en måte noe av det samme. Sånn da. Han fikk vite en del ting om fremtiden, Daniel, og det skapte på en måte den samme reaksjonen da, som Johannes. Johannes var oppløst i tårer. Daniel, han ligger langflat med tanke på den informasjonen han får veta. Og denne reaksjonen der, da, hva er dette da for noe? Hvorfor er disse tingene en sånn? Det står i kapittel 12 her i Daniel, vers 4 for eksempel. Daniel 12, vers 4. Og du, Daniel, du må gjøyme disse ordene og forsegle boka helt til endetida. Mange skal fare ikring, og kunnskapen skal være stor. La meg bare også ta med det som står i vers 8 der da. Jeg hørte det, men skjønner det ikke. Og jeg sa, Herre, hvordan blir enden på alt dette? Og da har du på en måte samme spørsmålet da. Hvordan skal dette gå? Og han sa, gå bort, Daniel, for disse ordene skal være løgnde og forseglet til endetida. Jeg vet ikke om det er denne boka der, denne her Johannes ser da, og så var hun forseglet. Er det den noe som kommer frem med sånn da? Og så er det jo på en måte samme reaksjon der da. Er det ikke noen som kan ta denne boka her? Herre, hvordan skal dette gå? Så er det boka som forteller da. Og den skulle da vært, sant, som vi leste, og løgnde til endetida. Og da er noe som tok til med Jesus sitt komme. For Gud han talte mange ganger og på mange måter til oss gjennom profeterne, og han har i disse siste dager talet til oss gjennom sønnen. Les meg i Hebreerbrevet 1, vers 1. Disse siste dager. Og så kommer denne her boka her på banen her da. Så får vi veta da. Så gjør vi oss kjent med da. Vi kan lese da. Og derfor synes det da at når vi ser liksom denne, både med Daniel og med Johannes her, og liksom denne reaksjonen på alle tingene der da. Hva er dette der av betydningen? Og da tror jeg Herren minner oss også om at vi har jo tilgang til boka. Og når lammet tar boka, så streker det unna hvem som har kontrollen. Da er lammet. Og så er det lovprisning og takk og tilbedelse. Hele kosmos er på en måte med på disse tingene her da. Man får jo vite, Johannes, når han skildrer, Herren skriver jo årsmelding. Jeg tror at dette her er gitt oss til opplysning. Jeg tror dette her er gitt oss til på en sånn måte at det må bringe meg nærmere Jesus i denne tiden her. La ikke kjærleken være kald. La ikke fråfallet være en del til oss. Men at vi enda nærmere kan stige tettere på Jesus. Enda mer innunder han velsignet hender. Hold meg du på ditt fang. Hold du meg vakende her. Tenn meg, Jesus. Og når du, sånn så disse her kyrkjelyene som du leste der, sant? Noen var begeistret for å ha Biliams lære. Noen de syntes at hun da Jezabel var en utrolig bra profetinne. Noen var lunkne. Og noen, de var, ja,
den første kjærleiken var på en måte vekke. Og noen de drev et sånt forsamlingsarbeid at frelseren selv stod utenfor. Det er litt en årsmelding som på en måte er sagt sånn da, av Jesus selv. Men jeg tror at det er sagt sånn at til deg og meg, Herre, vekk meg, du. Også en sånn søndag og formiddag, så vær tett på meg. At vi er kjent med tingene. Det er jo derfor boken den er sagt og gitt oss sånn da, til opplyserne. Kommer tettere på. Lammet tok boken. Jeg vet ikke hva du tenker på når du... Et lam. Det er så lite, liksom. Så ringt. Ja, da kan gjerne se noe ringt ut mange ganger med Jesus. Med stallen. Med Nazaret. Med korset. Men det er seiershelten ifra Golgata. Det er den oppstandenes triumf. Og slik er det med den Herre Jesus. Du må få øye på seieren. Seieren som han har gitt deg. Om det så noe ringt ut, så jeg synes det er fint å legge merke til Jesus, han kunne si til vinden på Genesaretsjøen, vær stille. Han kunne si til denne lamme, stå opp og ta sengen din og gå. Sånn enkelt sånn da. Få noen ord. Han kunne si til de spedalske, vært frisk. Han kunne si til Satan, vik bak meg. Og han hadde ikke sjans. Han kunne si til døden, Lazarus, kom ut. Og døden hadde ingen makt. For en frelser. Jeg skal få lov til å bekjenne meg til han. Være en etterfølger til han. Å lese disse tingene her, det gir meg visshet om at jeg får være på et seirende lag. Jesus vant, og vi har vunnet. Og med mer Herren med sin ande kunne lukke oss inn i dette her, så jeg enda mer kunne takke han, og prise han, og tilbe han. Alt det han har gjort i stand. Lamme, det er forsoninger. Det er gjeldende og det er tellende. Begivenhetene, derfor er seieren slik. Og alltid på en sånn måte. Det var jo ingen som kunne stoppe dette da, på noen måte. Satan, han kunne gjerne samle sammen komitemedlemmene sine og greie og lure på hva tiltak de skulle iverksette da. Men de hadde ikke sjans. Sånn er det også i dag. Det står i salme 2 da. Da står det på den måten at kongene på jorda reiser seg. Og fyrstene, de legger opp planer mot Herren og mot den han har salva. Vi finner det der i salme 2 og i vers 2. Sånn gjør de det i dag da. Ja, han ringte han, han Trumpen til Putin i går. De hadde en drøs. Og vi kan undre oss over veldig mange ting som skjer da. Jeg synes i hvert fall da, men jeg synes at vi skal ligge merke til de tingene der da. Kongene på jorda reiser seg, fyrstene legger opp planer mot Herren og mot den han har salvet. Hva er det de prater om da? Det er ikke så mange dager siden vi var vitne til en stor begivenhet. Hele verden var samlet og så det som skjedde når noen ny president ble satt inn der i USA. Alle kunne se og følge med på det som skjedde da. Det gikk ikke så mange dager, så ringte han til Israel. Da kommer liksom på banen om en gang da. De kommer ikke utenom da.
Enten det er statsledere, eller komitémedlemmer, eller presidenter, eller konger. Det står videre i denne salmen, det er i vers 6 da. Der står det: «Det er da jeg som har sett inn min konge på Sion, mitt heilage berg.» Herren, han har kongeplaner. Han skal iverksette disse tingene her. «Fra Sion skal lovlæren gå ut, og Herrens ord fra Jerusalem. Det er jeg som setter inn min konge på Sion.» Jeg synes dette da er begivenheter. Jeg synes det er veldig greit å vite det. Og så er det ingen som kan på en måte ta dette bort på noe som helst måte. Vi vet at de prøver på det. Hvorfor samles dette sikkerhetsrådet? Og så sier de da om Jerusalem at jødene, de kan ikke bo der, de er okkupert. Ja, det er ulovlig. Og så går de tilbake oss helt til 4. juni 1967, og da vil jeg egentlig si det at da er ikke klagemuren, da er det også ulovlig. Gordens Golgata, gamle byen og så videre. Mange av disse tingene her som vi kjenner der i Jerusalem. Hvorfor det da? Ja, så var det også, det var noe i januar, det var i Paris de samlet en gjeng. Nå ble det ikke noe til dette da. Jeg tror det var 70 ulike nasjoner. Da smudret liksom bort i tekstformuleringen hva de ville da. Det står jo også i denne salme 2 som jeg siterte da, at han som sitter på tronen og ler. Hvorfor da? Vi vet hvem som har boka. Og det forteller oss da hvem som har oversikten og kontrollen. Det er da jeg som sitter inn min konge på Sion. Herrens ord fra Jerusalem. Så kan en prøve å gjøre ulike tiltak som de vil, men en vil ikke lukkes med det. Og det er lammet. Det står i Jeremias bok, kapittel 1, der, og vers 12. «For du har sett rett, jeg vil vake over ordet mitt, så jeg seter i verk.» Så kommer han som kommer skal, og han skal ikke dryge. Er du med? Djevelen har, det heter der, et tapsprosjekt. Vi nevnte dragen i går. Det er jo, det der er jo bedre bråk og leven. Men Jesus, disse tingene som er sagt sånn på en måte i Bibelen. Jeg har sett inn min konge på Sion, det er framtidsbegivenheterne. Så ser vi på en måte jødene hvor de samles i landet sitt. Vi ser hvor de dyrker landet i Judea og Samaria. Det er jo hele bibelfortellingene er jo nær sagt derifra, Judea og Samaria. Det er jo ikke noen som kan ta det vekk. De kan planlegge og gjøre vedtak så mye de vil. Men Herren han vil komme der med sin konge. For når jødene samles sånn, så er det et vitnesbyrd også om at deres konge vil komme. Og så kommer han med sine heilage også. Du vet hvem de heilage er. Paulusen han skrev til de heilage i Korint. Han skrev til de heilage i Efesus. Ordet heilag, det betyr å være utskilt og innvigd. Og det er sanningen om et Guds barn. Du er utskilt, tatt ut av en syndig sammenheng, og innvigd i en heilag, fullkommentlig og helhetlig sammenheng. Et Guds barn. En brud, en bror, en herre, min frelser, min brudgom. Det er noen linjestrekk her, og så er det noe med å kunne lese det, dele det med hverandre, prate om det.
Herre, jeg tror det er gitt oss også på en sånn måte at det skal vekke oss. For vi ser mange av disse tingene her som skjer da. Og de kan gjerne brøle og planlegge, men det har vært sånn som Herren han har sagt, at han vaker over ordet sitt, så han setter i verk. Og vi vet hvem som setter med boke, framtidsbegivenhetene. Du er invitert til å være med. Du er invitert med et kom. Og la ikke den innbydelsen gå deg hus forbi, med et kaldt skuldertrekk, eller annet, etter der, men at du tar imot, og Herren han inkluderer deg i sin frelse, i sin plan. Så er det sånne veldige ting som går langt over vår fatteevne og forstand, men allikevel så skal jeg få hvile der da. At Herren har kontroll. Du er invitert. Og se på bildet, så kommer han som kommer skal. Du er invitert til bryllups. Ikke gjesten eller i arrangementkomiteen, men som brud. Jesus, jeg ber om at ordet ditt, det må være sånn lys og løkte for vår fot. La det opplyse vår forstand og vår hjerte, vår tanke. Vi ber om at du må grunnfeste oss i frelsesanningene. Og vi ber om at profetordets lampe også hjelper oss å virke på en sånn måte i våre liv, at det virker til å gjøre de rette valg i vår hverdag. Takk Gud for at du er på truna. Takk for ordet som er sant. Vi skal forholde oss til disse tingene her, sånn som det står. Hold du oss vakende her. Vi ber om at en sånn søndag formiddag bringer oss enda tettere på deg. Enda mer inn på ditt velsigna fang. Enda mer inn under dine velsigna, gode, naglemerkte hender. Vi ber deg om at ditt kom denne dagen her kan virke sånn på menneskesjeler rundt omkring, at de tar imot. Vi minner deg om deg i familiene våre som ikke er frelst, at du må møte deg sånn som bare du kan. Takk for at også i dag lyder dette komme fra ordet ditt fra himmelen. La det lyde utover vårt land. La det lukkast, Herre. Takk for at du har bodd her. Vi priser deg, Jesus. Amen.